Jeg tror vi lever veldig nær at Jesus kommer snart igjen. Og hvorfor tror jeg det? Jo, Israel er det store tegnet. Så slå opp nå i Hoseas bok. I det tredje kapittelet skal jeg lese noen spennende vers for deg i profeten Hoseas, som viser hvor nær vi er at Jesus kommer igjen. Og der i Hoseas, det tredje kapittel, så står det vers 4. Hoseas, kapittel 3, vers 4. I mange dager skal Israels barn sitte uten konger og fyrste, uten offer og billedstøtte, uten livkjortel og husguder. Hvor mange dager? I 2000 år har Israel vært i den situasjonen uten konge. De har vært som får uten hyrde. Og så står det vers 5. Deretter skal Israels barn vende om og søke Herren sin Gud og Davids sin konge. Og så står det, bevende skal de søke Herren hans gaver i de siste dager. Bevende. Så når jødene skal omvende seg, så blir det ikke med halleluja, men det blir bevende. Og så går vi til kapittel 5. Jesus kom til dette folket. Og du kjenner Johannes som sier i sitt evangelium, han kom til sine egne, men hans egne tok ikke imot ham. Og så står det i Hoseas, det femte kapittel, vers 15. Det er Jesus som sier, Hoseas, kapittel 5, vers 15. Jeg vil gå min vei. Jeg vil vende tilbake til mitt sted. Hvor var det Jesus vendte hjem? Til herligheten. Til himmelen. Og hvor lenge skal Jesus være der? Ja, det sier han. Her i vers 15. Hoseas, kapittel 5, vers 15. Inntil de erkjenner seg skyldig og søker mitt åsyn. Og så beskriver han. I sin trengsel skal de søke meg med alvor. Og da er vi inne på den trengselstiden som kommer her. Og så går vi til kapittel 6. Og legg merke til hva vi nå leser. Hoseas, det sjette kapittel, vers 1. Kom, la oss vende om til Herren, for det er han som har revet i stykker. Men han vil også lege oss. Han slo, men han vil også forbinde oss. Og så sier han noe interessant. Han vil gjøre oss levende etter to dager. Og hvis du følger med nå på plansjen, ifra Jesus kom første gang og frem til i dag, er det gått over to dager, 2000 år. Får dere det med? Og så sier han noe. Her i vers 2, kapittel 6. På den tredje dag vil han oppreise oss, og vi skal leve for hans åsyn. Vi er i dag i ferd med å gå inn i det tredje millennium. Jeg tror vi lever i dag på lånt overtid. Hvis du går til Johannes evangelium, i Johannes evangelium, så kjenner du beretningen i det andre kapittel. Johannes evangelium, det andre kapittel, så står det i vers 1. Den tredje dagen var det bryllup i Kana i Galilea. Tror du det er tilfeldig disse dagene? Da tar du grundig feil. Den tredje dagen var det bryllup i Kana i Galilea. Hvilken dag er den tredje dagen for jødene? Den første dagen, du vet, jødene har bare navn på én dag. Og det er denne dagen her, sabbaten. Sabbaten begynner fredag kveld og varer til i kveld. I kveld begynner det en ny dag for jødene, og den varer til i morgen kveld. Det er den første dagen. Den andre dagen er fra søndag kveld til mandag kveld.
Den tredje dagen er fra mandag kveld til tirsdag kveld. Skal du høre noe interessant? Jødene, de er ikke som vi nordmenn og ellers vesten, for vi begynner dagen om morgenen. Men jødene begynner dagen om kvelden. Og hvorfor gjør jødene det? Jo, det er utifra Bibelen. I første Mosebok så står det, og jorden var øde og tom, og det var mørke. Så for jødene begynner dagen med mørke, og så går det mot lyset. I Israel er det mye bryllup den tredje dagen, altså på tirsdag. Masse bryllup i Israel på tirsdag. Og hvorfor er det det? Utifra første Mosebok. Hva skjedde den tredje dagen? Da du leser det første Mosebok, da Gud skapte på den tredje dagen, det er en dobbel velsignelse. Da du leser om den tredje dagen. Og jøden er ikke som oss nordmenn, for når det er bryllup, så vil vi ha sånt vær som det er i dag. For jødene er det motsatt. Hvis det regner på bryllupsdagen, da er det dobbelt velsignelse. Og her står det, den tredje dag var det bryllup i Kana i Galilea. Vet du hva? Jeg tror det sikter frem til akkurat hva som skal skje i forbindelse med tusenårsriket. Vi er begynt i dag på det tredje millennium. Og hvis vi går tilbake til Hosea, så stod det, i sin trengsel, så skal de søke meg.